1, 2, 3. Prøv å skille nå. Jo mer du prøver, jo mer lokker det seg sammen. Jo også sammen, strammer og strammer. Virkelig prøv. Jo mer du prøver, jo mer lokker det seg sammen. Tenk på superlimet der. Virkelig prøv å skille der. Jo mer du prøver, jo mer lokker det seg sammen. Stopp å prøve. Inn og bare sove slutt av oss den. Når jeg teller til 3 dager på alder, så er det en konkurranse om 7 millioner kroner fra melkekua på den beste måten. Så 1, 2, 3, melkekua nå, melk nå, fortere, melke. Melk som da, hvis du har 20 millioner kroner og mest driver og melker nå, så blir det en sjokkerende overraskende forklare over at kua begynner å vokse, armene begynner å stige opp i luften, men du fortsetter å melke, for du har den prisen på 20 millioner kroner, du sitter der i stolen og melker. Melke, nå er det 5-3. Ta på arbeidet som blir tatt, det er ikke om det er en okse, 1, 2, 3, det er en okse, og så slapp av dypet ditt, ikke slipp av noen spenning i siden.